Sitter du her som mistenkt? Eller sitter du her som vitne? Tell til meg nå. Hva var det dreide seg om der oppe? Var det narko? Nei, det var tipping. Det var tipping? Tipping. Før var jeg upopulær. Nå jeg millionær. Hvor mye penger er det? Hva blir det delt på fire? Hvor dum er det fra en til din? Vi er dumt her. Før eller senere så kjenner du seg på.